Jeg vet ikke hvorfor. Jeg har ikke fått noen tilbakemelding på at de enten vil eller ikke, men vi legger noen forholdene til rette for at de skal være med. Det er hverken noen store mesterskap som de er med på denne helgen her, eller ei, så det er kanskje ikke godt nok tilbud for dem. Å vinne premie opp mot 5000 kroner, det er kanskje de er for godt vant. Jeg tror det må være en gave på det. Matchingen må være, den er jo bra, den, for folk går under banesparer. Akkurat samme si, antallet i påmelding, men det er litt flere frafall siste dag. Ja, og det kan jo egentlig ta selvkritikk for det som turneringsleder, men igjen så er det et ansvar til de klubbene som er med og arrangører, og markedsfører det inn mot sine goalspillere. Men markedsføringen for dårlig, sosiale medier bruker vi ikke i hele tatt. Der har jeg ingen kompetanse, og der har vi allerede snakket om hvordan vi skal løse det neste år med å få en som tar ansvar for den markedsføringen. Konseptet jobber vi med for å utvikle det her til å bli et nordisk mesterskap. Og i 2016 så har vi planer om at vi skal ha 200 startende. Ut at jeg vet alle skålen, men det er folk som ligger helt ned mot banenspar, så er kvaliteten meget bra. Og forholdene er outstanding, og ikke minst, været er jo fantastisk. Hashtag midtnorsk, og der alle bilder skal legges ut.